Ja, da er jeg på vei ut i Oslo, og det har blitt utrolig kaldt her. Så, men jeg vil bare dele en gledelig nyhet til alle kvinner. Det er det at nå har vi fått på plass, eller nå er vi ute på høring, så vi kaller det for mannskrisloven, som sier at hvis en mann ber en kvinne om å snakke skittent til han, så er det er kvinnetrakasserende. Men hvis en kvinne ber en mann om å snakke litt skittent til henne, så vil det koste ca. 60 kroner og 24 øre per minutt. Og så, ja, forresten, jeg var også, jeg kjøpte helt, for en veninde, så kjøpte jeg en pakke med kondomer, og så spurte mannen meg i kassa bak 7-Eleven, så sier han, unnskyld, trenger du en pose? Så sier jeg, nei, jeg skruer jo alltid av lyset. Mannskriser, altså. Ha en fin dag, ja.